På den øye her, er det så dårlig at jeg klarer ikke å lese disse her. Dette her klarer ikke jeg å lese. Jeg må ha veldig store bokstaver. Nå klarer jeg faktisk å lese det lille også. Og det klarte jeg ikke før. Det var alt for bare. For dette her var omtrent... her er jo svaksynt såpass at det, når jeg gått på gata, så er jeg faktisk trynet i... Altså, jeg dotter flere med det i byen. For jeg har rett og slett ikke sett det. Og jeg har ikke forstått at jeg har hatt grås der da. Og når jeg satt her etter han hadde bedt for det, og datt ned i Guds kraft, så kjente jeg vind som over meg. Og så satt jeg der og så sa den hellige ånden at du skal ta den gule lappen du har i veska di. For disse her pleier jeg å dele ut når jeg er ute og evangeliserer. Og så sa han, les på første side her. Så står det her, dette kunne jeg ikke gjøre. Jeg klarte ikke å lese, jeg måtte ha de her brillene veldig sterke. Gud sier, kall på meg på nødens dag, så vil jeg utfri deg. Og du skal prise meg. Salme 50, vers 15. Guds kjærlighet er også for deg. Derfor sendte han sin sønn, Jesus Kristus, til soning for dine synder, sykdommer og dine plager. Jesus elsker deg, og Jesus er svaret for deg. Dette her var helt umulig for meg. Altså, Herren er god. Bibelen sier Gud elsker deg. Dette var helt... Jeg kunne ikke se noen ting. Jeg kan lese alt ned over her. Gud er på trona. Du gjør mirakel i dag. Jeg skal opereres den 14. februar klokka 9 om morgenen på Meditre. Når jeg kommer der den morgenen, så skal jeg ikke finne noen ting. Gud er god. Amen.